Så vi ansatte. Ansatte feiler på Facebook hele tiden, stadig vekk. Her er en lege. Han måtte slette pasienter og pårørende fra Facebook. Han var venner med pasienter og pårørende. Sykehuset hadde en policy på at det skulle man ikke være. Det måtte man slette. Oslo skolen har en policy på at lærere ikke skal være venner med foreldre og elever og foresette på Facebook eller på andre sosiale medier. Helt fair policy på at da blir det rollekonflikt, rolleblanding, du kan få vite ting du ikke vil vite, eller jeg kan få vite ting hun ikke burde vite. Det skal vi ikke ha noe av. Og dette er jo fremforhandlet med fagforeningene, og det er knesatt som prinsipper, så hun kan på en måte ikke påberope seg rett til ytre meninger. Når de prinsippene ligger så tett. Og det er klart at man må jo ha en magefølelse, for når under lærerstreiken som var i høst, så hadde det ikke vært særlig smart av meg som ansatt i KS å begynne å legge ut på min Facebook-side hva jeg mente under lærerstreiken. Hadde enten jeg ment det ene eller det andre, så hadde det vært veldig uprofesjonelt. Så noen ting med å bygge en kultur rundt hvordan ansatte ter seg, også på sine egne Facebook-sider. Det er litt kronglet da, fordi at vi har jo denne ytringsfriheten. Og kommunalt ansatte har som privatpersoner samme ytringsfrihet som resten av befolkningen. Man kan ikke si at ytringsfriheten gjelder ikke for deg for å jobbe i en kommune. Så at kommunen kan egentlig ikke regulere hvem ansatte inkluderer i sine sosiale nettverk, men kan kreve at ansatte er tydelige på at de deltar som privatpersoner. Men så kommer vi ut på det tredje punktet, med lovpålagt taushetsplikt, eller spesiallovgivning, eller det med lojalitetsplikt i forhold til arbeidsgiver. Og når man fremforhandler med fagforeninger og slår fast en del prinsipper på hvordan ansatte i kommunen kommuniserer om kommunen og arbeidsplassen sin på nett, så har man et grunnlag til å stå på for å bygge den kulturen. Vi har snakket om hvordan ter vi oss som kommunalt ansatte på nettet, på våre egne sider. Så er retningslinjene som det er veldig viktig å ha for ansatte. For både i kommunen og for de ansattes interesse må det utarbeides retningslinjer for bruk av Facebook. Det er veldig viktig. Nettopp å få sånne lange diskusjoner om skal og skal ikke. Så kan man jo velge om man vil bryte prinsippene eller ikke. Man må knesette ytringsfriheten, men minne om taushetsplikten. Så man undersøker viktigheten av klar rolleforståelse og bevissthet. Og det som jeg må begynne å skrive inn heretter, det er det som går på lojalitetsplikten. Lojalitetsplikten ansatt har jo fått arbeidsplassen sin. Og den er også veldig viktig her. KS er retningslinja. Der står det at ytringer på de offisielle kontoene våre, altså KS sine Facebook-konto og Twitter og så videre, skal være partipolitisk og religiøst nøytral. Den er helt grei. Saksbehandling overlates andre kanaler. Veldig bra. Så står det om våre ansattes bruk av sosiale medier privat. Det står at vi skal være rollebevisst, privat ansatt. Vi skal være åpne om arbeidssted. Vi skal huske taushetsplikt, personvern, ytringsfrihet, lojalitetsplikten gjelder ansatt. Og må huske at internett er permanent. Yes. Så står det at the revolution doesn't happen when society adapts new tools. It happens when society adopts new behaviors. Og det er jo der vi er nå, sånn at vi diskuterer new behaviors, uten å glemme de gamle gode, som vi også må ha med oss. Takk for meg.